Gravide Jørgine Vastrand har vært åpen om at denne gangen passet det ekstra dårlig å få barn, siden hun var preppa og klar for å konkurrere i sin nye hobby hundeløp i begynnelsen av 2022. Ja, og i denne ukens Funky Fam får vi se hvor tøft hun faktisk tok det da hun fikk gravidnyheten tidligere i år. Så nå bare føler jeg på så mye at jeg ikke vet hva jeg skal føle på. Nei, jeg blir veldig lei meg og litt sånn bitter og sint. Som nå i etterkant virker nesten litt sånn flaut at jeg reagerer som jeg gjør. Greier du ikke å se noe bra med det nå? Nei. Men det kommer. Jeg legger jo ikke lokk på noen ting da, eller er kjent for å ta meg sammen på noen som helst måte. Så jeg er jo sur og kjefter på Morten og kjefter på alle. Og det som er veldig viktig for meg er at du ikke tar lett på at jeg synes dette er vanskelig. Nei, for hvis du er ikke sånn noe som er sånn, ja, men det går bra, og du blir glad og alt mulig sånne ting. Nei. Det skjønner jeg også. Ja. Det ligger kort da, at det på et eller annet tidspunkt så blir det til stas. Men jeg gidder ikke å høre det nå når jeg egentlig er lei meg og skuffet og synes at jeg har sviktet Leif Tore og synes det er kjempevanskelig hele greia. Men det var den umiddelbare reaksjonen jeg har, og det ble dokumentert. Og vi vil at det skal være så autentisk som mulig.